Lærer du rett om Jesus hvis du er en bibellærere? Lærer du rett om han? Hvis du ikke lærer rett om han, hvis du ikke sier øren satt om han, at han er han som Bibelen, han sanna Bibelen sier han vera, så er du en falsklærere, og en vittløyere. Så er du for en 20 år siden snakket jeg vi en bibellærere. Ein den største og kjenteste i førjum innenfor karismatikerne og pinsaner. Ein den kjenteste. Mittlen tror jeg det kjenteste og mest brukte. Vi snakker om Jesus og hans natur, hans hvor han er og sånn noe. Og han sier, ja, New American Standard, hun sier i Johannes 8:8 at Jesus kallar han for hin øyngittna god. Hin øyngittna god. Det var egentlig interessant. Kanskje var det til opprunalige. Kanskje var det, altså det var egentlig interessant. Han visste ikke. Det var egentlig interessant. Han riste bare nikket i høtten. Egentlig interessant. Kan du da? Så er det 8 handrit av gjørende som sier øyngittna god. 8 ut av 5600. 8. Og til velger der å bruke til der tutto. New American Standard. Sagt du, Johannes 8:8, «Onge med hever seg god av noen sinne. Hin ongetne sonurin, som er i faune fægersins, han hever kunngjørt han. Her sier 8 handrit, hin ongetne god. Han har akkurat nevnt fægerin, og så nevner han hin ongetne god. Fægerin er god. Er Jesus sin øyngittne god? Hvis Jesus er en gitten god, så har du 2 godar. Da har du en pluralitet av godum. Og det her var vi ikke, vi var en god, men trutjar personer innenfor det. Tru øyntena. Vi var en god. Det er bare en god, fægeren. Paulus skriver om at det er til Korinterne, 1. Korint 8. Boja. Er det ikke her? Nei, det er ikke her. Om det så er det som vi kallar godar mennesker, så er det for okken best ein god. Best ein god. Ja. Det er best ein god. Og innanfor han er det fægeren, soneren og halvt anden, tar 30 personer, men ein god, ikke 30 godar. Lærer du at Jesus er en gitten god, så lukka mykje om du skriver at det var luttlen G, det er stauren G, bægir er falsklæra. Bægir er falsklæra. Nei, hin ein gitten soneren, så du, god til vi givet sitt rette år, og til er først nyer etter einar linjo, og til er så sauna, og givet ut i en standardbok til King James. Hun lærte sannløygan om god alla stann. Og hva er linjo? Sannløygan om god. Vilga. Og et annet. Lærer du at Jesus er skaptor, så er han ikke god. Og hvis Jesus ikke er god, så er han bare en utvalgtor, en gauvor, kanskje en profetor, kanskje det beste mennesket som kan til å leve, så er han ikke god. Lærer du at Jesus er skaptor, så er du en falslærere. Lærer du at Jesus er en gitten god, så er du en falslærere. Det skal du kallas av mer, og det vil ikke høre et ord fra der. Bibelen Chadal og Viktor sier i åretukken 8:22. Me skapte tu som tut fyrsta versk i forum. Det er falslæra. Og jeg har tverrferer hørst menn tale ut fra Bibelen Chadal og sier at Jesus er skaptor.
og spela så andalier, og sier seg var drømt, og hørt rødder, og ditten og datten, god, babba sier vi meg i morgen. Sier han først, og så gav han en 2-3 dømer om det, men så sier han tverfer, eller trutjafer, uttalende, at Jesus var Guds første skaparverske for hon. Ta røstet mye opp og sier at det var satanisk falslæra. Og for det var det blekk av utrønner menighet, av en pastor som ikke visste om Jesus skaptor, eller om han avgjør god. Han visste ikke. Og han mevren Jack og i menigheden tjøysen, fyrre mannen som snakket om, som den største bibellæreren i Førje, og vi prysa over. Wow! Wow! Og som helt det var egentlig interessant, at han rett sier at Jesus hin øngittne god. Sars du, helt øngittnan god, så vil en godur giten, og ta lære Bibelen ikke til falslæra. Bibelen lærer det, og i 4 Timotheus 3:16, og åttans trusmål, mykje løgndardomur, godlig løygans. God var given til kjennar. God was manifest, given til kjennar, og i kjøtene. God avgjør, han alt tøy være, og alt tøy verur. Ein trøy under god. Ein god. Ikke en godur, ein god. Og i god trudger personer, fægeren, sonuren og halvjanden. Tøyr ein god. Og ta Jesus kom, ta var god, given til kjennar og i kjøtene. Tøy Jesus Guds ein gittne sonur, han sa gittnavur, han sa gitting, talar bara om til at han kom til gjerrar og i kjøtenen. Ta kom god og i kjøtenen, og ta kom Guds sonur og i kjøtenen. Ta kom Herren Jesus Kristus og i kjøtenen. Ja. Og jeg har i øysene farfrøver menn tale om det at det grulig godt at muslimer vil kjenne til at god øyre en andlig son. Og her har jeg vidt et møtepunkt til Koranen sier at god øyre en andlig son, men tar vreka Guds fysiska son. Så det tar antikrist. Det er ikke nok at du godtekker at god øyre en andlig son. Så du Guds andlige sonur, øye god en andlig son? Hever god nekkan du født en andlig son? Nei. Jesus Kristus hin evige var angant i føtter i himmelen, men han kom og i tøyene til gjerrar og i likame. Ta føttest han, ta var han ikke til, han var givet til kjenner. Han var til åren, og han til enn. Han i himmelen og i likame, bare nu. Bare nu. God var givet til kjenner i kjøtene. Det vil si at han kom i kjøtene, og vi så, og vi nå må vi han, sier Johannes. Skå av han, og nå må vi han. Han kom atter til Johannes 8. Takk og lov, Herre Jesus. Takk og lov. Jeg ber sin draren. Herre sier at jeg skulle gjøre det her. Jeg øyer være ferdig til arbeids, men så må jeg bare arbeide sin langere. Ja. Og i byrjan var året var tja god, og året var god. Min samme var i byrjan tja god. I byrjan, ta var han tja god. Til 8 med. Her som Dale Victor sier i årtukken 8:22, du skapte meg som det første versk. Her sier King James, thou possessed me. He possessed me in the beginning of his way. Han åtte meg i byrjan av vei i synen. Da han byrja å skapa, ta 80 han langt Jesus. Jesus var tjånen der. Vårstamren i årtukken 8. Alt ting var gjørt av honom, utan han var ikke nekka ting gjørt som var gjørt. Og i honom var loiv, og loiv var ljøse til mannen. Og ljøse skåner i myrskri, og myrskri fendt ikke om til. Ja.
Fyrstan, og året var gjørst kjøtt. Året var gjørst, ikke gjørdist. Det gjørdist ikke bare, det var gjørst. Så er det en agent som utførte til at teka året Jesus Kristus i himmelen og gjøre han til kjøtt. Hva var det? Halvtje anden skulle komme og på Maria, og en høyla loter som skulle være gjeten, og i henne skulle være kallet av sånne gods. Lukas taler altså om at det her. Året var gjort kjøtt og dvalgte stokker av midtlen, og vi skå av dård hansara. Dårdene som er til øyn gittna. Ein feir gitur. Ta vil prosessen byrja. Hvis ønsken gittna er så var ønsken føying. Ein føying er enden av tilgångtene. Ein føying er at baden kommer ut. Men han som gitt, og han gittna så er noen feir. Tog er Jesus Guds øyn gittne, ikke Guds øyn barne. Det sier bare King James og den gamle uslenska. Gav son sin ein geten. Son hin ein gittna. Til det rette. Homogenes, sier det griska. Genes, herfra får vi et ord at generera. Hvis du genererar nekka, så først du lukka som en norska leipa. Så setter han en prosess i gang til byrjanen til alt som kommer rett anna. Tog er Jesus Guds øyn gittne. Hørte du? Jeg genererer byrjanen til alt det som kommer rett anna. Det er gittnaver, det er edge inn, nei, det er soi inn i edge. Heile anden tog året ur himmelen, gjør det han til han er så kvinnen der. Det er han. Ja. Men han var tidsen altså ur himmelen og korter inn i Mario, og så fatter fram. Ja. Halleluja. Ja. Hekk. Så er det 1. Johannes 4. Hatt elskar og trygg vi ikke hver en anda, men røyne andanar, hvert tar av gode. Til mennesker falskir profetar farner ut i heimen. Er du en falsk profeter, så lærer du falskt om kvøn, om god, og lærer du falskt om Jesus, så er du også en falsk profeter. Du måst vita hver Jesus er. Annars er det ekvila sannsynligt at du kjever fetter ut av Jesus. Hever du en annan Jesus, så er det av at du har hørt en falskan gledebåskap. Ja, men gledebåskapen er en båskap om Jesus. Er det ikke den rette båskapen om Jesus, er det ikke vår lærde til rett om Jesus, så har du ikke fetter i rett av Jesus. Og hvert fyllt så at han har tog, så du finner en annan anda. Korint sier at her, Fyrra Korint, nei, 17 Korint. Sånn Korint 11:4. Til at han som kjemur prætikar en annan Jesus, lærer du til at Jesus er skaptur, eller til at Jesus er en giten god, så lærer du om en annan Jesus. Så kjenner du han ikke, du gjever ikke øren Jesus så. Eller ikke hver i underhenta, hvordan du blabrar i tunken, og hva du hever, hva du drømmer, hva du høyrer, er løyka glad, vi vil ikke ha til hvis du ikke kan lære rett om Jesus. Det kan ikke andre latt gjøre. Om han som kommer prætikar en annan Jesus, kvann vit har vi ikke prætika, eller om ditt fai og en annan anda, det har ikke saman, en annan Jesus, først en anda, så er det en annan anda, det er ikke hans anda. Kvann vi tid har vi ikke finnje, eller en annan gledebåskap, kvarjon tid har vi ikke tid møte. Tid måtte vel bor i vi hånden, så det tålte han. Sørst du, en annan gledebåskap, en annan anda, en annan Jesus, det har ikke saman. Du måste lære til
för Jesus och ta först det har du bara en avgörande rättan myndlöga för hvis du har ensk eller försk King James. Det är den rätta texten. Först är Johannes 4 åter. Hatt älskar och trygg vi inte kvar i anda, men röjn i anda när kvart har var gode. Ty av människor falske profeter farnir ut i heimen. Herav känna till anda Guds. Kvör ande som jottar att Jesus kommen i köttenon. Av gode. Sagt du, om du jottar att Jesus kommen, Jesu ande Messias eller Kristus anden kom över Jesus. Det är en falsklära. Jesus gjordest Kristus ta i anden kom över han och han inte vär Jesus Kristus åren ta vär han. Jesus Kristus Jesus. Till hans navn. Heile anden kom över han ta han skulle börja sina tjänst och här fick han kraft, här blev han salvaver, men han Jesus sin salvaje. Och när han sa tjänst att börja i och just när han var baden så arbetade Guds ande vid honom och han vax och var filter av andan och han är nöj och inte mittelfalske och Guds ande var över honom sån här. Men ta han blev döpt ta skulle han säga tjänst att börja. Tog jag en bruk för tog ta, men han vär Guds sonur och god kommande köte, Jesus Kristus kommande köte någon. Hatta måste tänka att Jesus Kristus god kommande köte någon. Och att du måste kännas vid att han att det är han som kommen och i köte någon. Och det måste ha fäter i. Och veta att till en avusur. Och inte lära till att Kristus anden kom av han och tabla av Kristus. Det passar inte. Det är inte rätt att säga så. Till så är det så lösning att ja, men Kristus and kanske kom Kristus anden och på Buddha. Och kanske kom Kristus anden på så tar ju så antikristus kommer. Och han kommer att gå in och göra underhick. Så kommer det att säga, nu är Kristus anden kommen över han. Heter annor komma Kristus, han är kommen. Heter annor komma Kristus, han är kommen. Och så för att det fällt till honom. Ja, men det har inte vita fast och avgörande att han är en av oss personer och i köten och ösne. Alltså ska jag trycka att näkar är Jesus Kristus, så tätt ju i handen av honom. Så vois Martin svar, vois Martin sojo, vois Martin rik. Okej. Och när kom du till Gerard? För åttede? Kvar var du född? Betlehem? Av Mariam? Till unko 16 år gamla hebraiska jentene Mariam? Mario? Ja? Och ja? Sagst du, nu uppfyller han profetierna till han som kom och levde syndafrukt och döja krossen och gav sig ut blå och köpte okon. Vad ska okon visa nu döra bara blå? Det är han som ska komma åter fysiskt nere av Olivenfjallet. Stöjer han nere av himlen och nere av Olivenfjallet och fjallet klaunar och han tog in antikristi och kommer som konkur och ska slå tjaunar och trampa allt nyer och få allt att maka rätt. Så är det Jesus Kristus. Så är det inte Jesus Kristus. Ja. Nå, så vi känner inte ett människa som näka som helst som vi känner till att God är en antligen son. Det är man inte. Vräkar han Jesus Krist, Guds öntgyttna son, kommer han lika med, så är han en antikrist. Så har vi inte till felax. Ikke en eia. Her av känna till anda Guds, kvör ande som jottar att Jesus Kristus kommen. Jesus Kristus kommen. Kom han, så var han också i åren. Han kom. Kvör kom?
Jesus Kristus kom, ikke Jesus. Jesus Kristus kom. Så vær Jesus Kristus og himmelen og næren. Han en evig personer. Jesus Kristus en evig personer. Og hver ande som gjør ikke at Jesus Kristus kommet i kjøtten. Her sier Bibelen Shadal og Viktor og Snutje Sottmalen. Hver ande som vi kjenner ikke at Jesus kommet i kjøtten. Eller nei, som vi kjenner ikke Jesus, sier det bare her. Ta øyre være at Jesus Kristus kommet i kjøtten. Bibelen sier det samme i baven versen. Bei vers 2 og 3. Ikke av gode. Og hetta hessen ande antikrists. Vi kjenner at mennesker ikke at Jesus Kristus, den øyne sanne evige, kom. Og at det var Jesus Kristus som kom, og i kjøtten, og at det var God som kom. Og at han menneskesåneren. Han sånner Gods, men han øysene God. Hvordan han kan være sånner Gods og God, spyr ikke meg. Jeg har ikke fatter i ødlen. Men det som jeg har fatter i, det har vi fatter i. Og det gjør vi der. Du skal virkjenne at Jesus Kristus kommet i kjøttene. Ja. Halleluja. Ja. Ja. Første Johannes 2, 22. Hver en liknar utan han som avnoktar at Jesus Kristus. Så stender et lite krulle at han har Kristus. Det vil si at det stender i bunnen hotte. That Jesus is the Christ. Det Kristusurin. Han øyne og sanne, og en annan Jo, Satan hever en Krist. Men Jesus Guds Kristus. Det sier Simeon, da han sier Jesus. Nå har vi sett Guds Krist. Guds Krist. Han Jesus Kristus. Det han som kommet. Hver en liknar utan han som avnoktar at Jesus Kristus. Han antikristus som avnoktar fægeren og sonen. Avnoktar du at Jesus Kristus Guds ein gittne sonur, god gatan, og at han som gittne av Marie Guds sonur og god komne kjøte. Så han antikrist. Du måste vi känna det. Tog hanker det saman vi tog i øysen at vi kjenner at Jesus, til at du vil kjenne at Jesus sånn og gods, til at du vil kjenne at Jesus Kristus kommet i kjøttene. Ta i Etiopia-mæveren, jotta i til for Filippus, ta kunne han døypast. Jeg trykker at Jesus sånn og gods. Det en sannføring at han han. Han Guds Messias. Han Kristus Guds. Ta han vi kjent til at ta døpt i han. Og han ikke skaptur, han evig god. Mika. Mika 5:2. Men tu Betlehem Efrata, tau at du være til løytel mittlen tusunder Juda, tau udur ter skal han komma fram i mer, som øyre at være stjøtnar i Israel. Betlehem, her var Jesus føtter, Jesus Kristus. Som øyre være stjøtnar i Israel, til å han i tusenarlysjonen. Han kommer sitte og sette Davids og arva kongadømme Davids evigt, eller i tusen år av hjørne, og han kommer stjøtne ut fra Jerusalem. Som øyre være stjøtnar i Israel, hvers færingar fram hava vært fra ur foron, whose goings forth have been from of old, fra evigværende, from everlasting, fra evenløyganen av han færen fram og færen ut, til at det har gjort om seg, har færast. Fra evenløyganen av,
Han har onka, du fra ävenlögan när så ut onka början. Här lära båda biblarna, hina biblarna som det enslev iver. Kvars upprone där ur forum. Fra ävenlögan stövun. Beida alla viktor sig upprone. Hever du en upprona så börjar du här så var det inte till Arne du en upprona. Du lærer deg bare til at Jesus skaptur og at han ikke avgjør god. Du kan skøyne der ved lorten. Du kan skøyne der ved Bibelen til alle, Viktor. Paven Tvoimund. Der lærer fast om Jesus. Du skøyne ikke om der. Det skal han ha rett av Bibelen, og det har vi nå. Det har vi nå. Nå, Jesus ikke ein. Jesus ikke hin øyngyttende god, det han ikke. Og det sier mer rettelig nek om at folk at det har lovar og prøyser og lytter opp og elskar en slugga mann. Som ikke vet, og hvers manngjødsfolk som har sittet under hans lære og boan, ikke vet, de vita ikke hver Jesus Hetta har vi sett. Hetta har vi sett nu siden 2008. God åpner min eie fri ødlensen her. Og jeg gavst deg genge her, og jeg gavst deg genge her, og gavst deg genge her, og gavst deg genge her. Og jeg har bare sittet hjemme og pløtt Bibelen og jøkkenen, og hun har vasket meg, og styrst meg og mæta meg, og hilde meg røyn, og rønsa meg hoa, og fyllt meg og mæta meg. Og øysene gods dård, ta i bi og prøyse, så kommer gods dård i meg, og saturerar meg. Mengan. Det underfullt. Det av Guds nøye. Det bare av Guds nøye. Ja. At han gjør, det man han har givet meg til at jeg har bruk for det. Jeg har bruk for det. Og det sånn han sier vi med kom over her, knele her, eller åpne hendene her, prysa nu. Man fyrer ikke noen bøn, og så lovprysa han, og så tilbyr han. Det ikke før du kommer inn i tilbyerne at dården her. Jeg føler henne. Du begynner vi takkar gjer, og så legger du dine bøner fram, og så prysa du for alt som han gjør for det, for han prysar honom, og så går du inn i tilbyerne. För in i hans folkare vi tackar ger. Och in i hans apostel vi lov du varst. Det folkare tar du här ute. Men han inne till allra höjligaste, men förhänge skrattna, men du måste gänga in här. Till vi tackar ger, lovprysan och tillbyan. Tillbyan röjtjelses allt där som står bara framför forhenge, men nu forhenge skattna. Tar skuld brenna røykjels i årene før inn, og røykren skulle fylla det høyleie, og så smagte han seg inn forhenge, og han skulle lukte av røykje, og røyker skulle komme inn inn i det høyleie, inn i det aller høyleieste. Den røykeren tilbyan. Tilbyan. Og nu det skattna, men vi må forboi røykjelses altare. Og her skulle vi offra tilby han. Han god, han konga. Han oppe på det å være tilbyen. Det han. Så vi tilby han. Og her, hva sier han? Hva sier han med Moses? At blaue skulle være slett, eller uthelt, og sottar låtje, men han skulle øysene sletta blaue i søgne av sottmal østene, det vil si av gulvet vi søgne av. Og her skulle han sita, han sett av blaue, og så det vil si han sett under sottmal østene, og her var det 2 kerubbar, og dörden var i mittlen kerubarna. Og han sier, I will speak unto thee from between the 2 cherubims. Fra i mittlen tar boar kerubarna. Her talar han.
Og her iver sattmalørskene, her var dulten. Dulten var ikke her ute. Hun er her inne. Her inne. Inne ut i aller høyligste. Her dulten. Så her er inne i henne, inne i sattmalørskene, tar bare sattmalertalven her. Sattmalerørskene er egentlig akkurat hjertet. Det vil si at det ganger alt fyrir seg i hjertan. Det vil si at du blir ikke færre her, eller her, nian at fjall her, knel under støynen, nøy. Det skal hendre alt i hjertan. Du blir ikke flyttet av fetan. Du kan være sånnkjærliggjande. Men tilbya god i hjertan. Og du er avstøkt av Jesu blaue. Han har vaskat ut hjertan rundt ved sin blaue. Og du har Guds lov i hjertan. Og så kommer Guds dård videre innsiklet vi har i andan. Men så kommer han og fyller til. Vi dård ut under innere mennesker. Det er hjertan. Alt i hjertan. Du skal du varve ut ditt hjärta. Og være ditt hjärta fram om alt som være verer. Du utur tog er og urrenningar lufsins. Ut fra tog, hjertan, er urrenningar lufsins. Halleluja. Nå var sikkert at du kan fenge noe til her, og lære rett om Jesus. Ikke bare halda det her, og halda falsklærer er interessanta, og kanskje være det så, man vet ikke. Så er du ikke verdt til å være en lærere. Eller til å sitte som en eldst gjennom øynehøyd. Eller være pastorer, eller nekka som helst. Du måst vite hese tingene. Vita. Du kanst vita. Jeg vet disse tingene jeg fortalte her i morgen. Og dette er ting som jeg ikke gjør fra meg eller diskuterer om det nå er det så. Jeg vet at det er så. Jeg forteller ørene at det er så. Og vil jeg det ikke lusta? Vil jeg det slett ikke lusta etter meg? Så har vi bare ikke vi til å gjøre. Så er det til av en øren anda. Så er det til fastlærere. Hvis de tåler fastlærere, men ikke kjenner sannløkene at du tar det høyre og blekker fastlærerne vekk og takker sannløkene til sånn, så vet ikke hva for folk det er. Så heter det i morgen alltid. Her jeg bedt om at innsiklet her året inn i tar det gjørst, at du erst god given til kjenner i kjøtenen. At du erst Jesus Kristus som kom i kjøtenen. Og som det også stender i Johannes 3:13, det var jeg også skulle lese, la meg lese det. Johannes 3:13. Og ikke med å stige opp til himmels, utan han som kom nyer fra himne, enn ta menneskesåneren som er i himne, sier Jesus med å være gjør, og ikke når stige opp til himmels, utan han som kom nyer fra himne. Her var Jesus av hjørne, enn ta menneskesåneren som er i himne. Så god, menneskesåneren er også god, han er alle stedene nærværende. Det er en enløyde tja gode. Han stod nyer, og han stod opp. Han kom, han er kommen. Vi løyde ikke etter en øron som skal komme og like med. Han er han som God sier skulle komme langt i Genesis 3. 15. Og jeg vil sette fortjenskapen mellom te og kvinnerne, mellom armen og kvinnerne, og mellom sa tutt og sa hennere. Te skal morsla høver tutt, og tu skal morsla hel hansere. Sa kvinnerne, at det profetisk om Jesus, at han skulle komme øyn og i hennere linjo, nyretter, som skulle være giten i henne. Jesus Kristus. Halleluja. Og han kom. Og han er kommen. Vi lar ikke etter nøren. Ta er det bare øyn, og det er bare øyn. Lukas 2, 26. Og det var åpenbæra hånden, altså Simeone, av halka andanen, at han skulle øysutja deia,
Fyrren han ei seg Krist Herrans. Sier heile anden her i skriftene om Jesus badne. Åren han var døptur, og åren han var ferdig virke i kraft, så han Kristus. Han Kristus. Åren hans tjenest var byrja. Så du til hans navn, hans evige navn. Det hans identiteter. Og han bløy ikke til Kristus. Hadde han falsklæra. Ta læra til at til bøker som heter When Jesus became the Christ. Det passer ikke. Han the Christ. Matteus 8:16. Og Jakob gæt Josef, mann Mario, av hverje var født Jesus, som kallat for Kristus, som kallast Kristus. Jesus som kallast Kristus. Hvor kallast han til? Til han til. Og det ikke bare en titel, men det hans identiteter. Han Kristus Herrans. Lukas 8:35. Dette sier Gabriel vi Mariam. Og angelen sværer og sier vi henne, halvdje anden skal komme på til, og på, hva stender den, og der stender på i hitlen her. Så stender det og på her, halvdje anden skal komme og på til, ikke iver. Iver, hvor lengt det? 2 kilometer iver, og en halva meter. Her kanskje nøy og på. Så stender han. Så han her. Og det det som jeg føler tar hele anden kommer på meg. Han kommer bokstavelig på meg. Nå han her. Det har vi opplevet regellig. Og kraftens haksta skal skugga iver til. Tog skal øysen hin høyla i lotor som skal være føtter av her, være kattla av sånne gods. Hvor lotor var det her? Jo, det det fysiske badne som hun fødte, ikke? Nå det her, badne, det her, Jesus badne. Kristus Herrans. Sånne gods. Ikke en gjiten god. Tog en gjiten av en byrjan. En gjitten av en opprone. Hever du en gjitten av en god, så kommer en god til. Så han ikke en god, så han en god dår. Sjålten du kattler, sjålten du skriver der stauren G. Tog det så alvorligt, Johannes 8:8, hvis du får skriva til. Og det gjør det langt ut i engstella til heimen. Og bibellærer her i førjen halter det være rett. Og tar vi prøyseier, og lytter opp, og lortar etter. Tar vi fastlærere her. Jeg lortar etter noe som der å si. Stell ikke på at der. Tar vit ikke. Tar vit ikke det grunnleggende. Tar kjenner ikke til Jesus som det skulle øydes for å bo. Tar vit ikke hvor han Vet ikke hvor han Så kan han ikke stelle på der. Så kan han øye sin pengabåskap. Og så spesielle salvelse. Og så et karisma. Og så et utstråling. Og alt det her. Eller ikke alt ut det. Øye, og skal varvøyt, og skal heva tjamer, Jesus Krist. Hin sanna, og øyna og sanna. Hin øyn gittna, ikkje øyn borna. Hin øyn gittna. Han den øynaste som god hever gitte fysiskt. Så du, han sier gittnaver han sier fysiske gittnaver. Ta han var gitten med avløven av Mario, ta var han ikke gitten antalliga. Han var gitten fysiskt. Tog han til at han menneskesonen til at han sånne Mario. Til at han sånne gods til at god gæt han. Men hvor han? Jo, Bibelen sier at han god. Han god. Og da måste du ikke si at han feiren. Så det også en fastlærere. Når han andre personer uttrykker i øynene. Han god. Given til kjenner i kjøttenen. 4 Timotheus 3:16.
Det sier Bibelen ikke at alle heldur ikke. Edla ikke Victor. Edla som ikke sattmalen, han ikke gong verder å nevne. Sjån det sier at her bare han som var oppenberet i kjøttet, eller i holdet, han som oppenberet i kjøttet, det to, til hvert menneske gjør, det sier han ikke. Men god var oppenberet av, eller givet til kjenner, og i kjøttet noen. Det er så ta Jesus tjekk her, at det er god. God. Jesus god. Og tror du ikke tog at Jesus god, så kjenner du han ikke. Og sløyger som ikke trykker til at Jesus god, tar skulle nok være sløyger som vilja goddomlig gjøre mennesker i stegen. Tar fylkja Satan. Du kan ta gjøre, tar som gjøre det her. Tar blindair og vittløyder av Satan. Og hvis en amerikansk pratikomannen som slår grulig fast på at vi godar, og alt det her. Men tål ikke goddømlega Jesus Kristus. Tar antikristar. Tar antikristar. Tar avnokta Jesus Kristus. Tar kjenner han ikke. Det sier akkurat som det er så. Og ta tekker en annan ante iver. Til en ytler ante. Halleluja. Gjer hetta livande fyrir honom og henne som er lust etter snir, herre. Hetta rævelig alvorligt. Oalmyndelig alvorligt. Tog som du sier, en annan gledebåskap, en annan Jesus, og en annan anta, at han saman. Hevet ho, har du en annan gledebåskap, og kjenner du ikke Jesus hvor han så hevet du en annan anta. Så ber jeg om, Herre Jesus, at du må konfrontere vidkommande, og at vidkommande må vente om i sand og øsko, og be om fyrirgjeving, og komme over til sandløykan, og få oss her sandløykans år, føresko, King James og ensko, og brenna rest. Brenna hver ensko, perversjon til øyer, NASB, NIV, ESV, og hva hånd du var det. Alt dette skramblig her. Og Jeff så og lær ungdommen fastlærer. Og kom over til sannløykan. Og elska Jesus Krist. Og fylkonen. Og loj fyrir han om som må være. Suffer for him. With him. Halleluja. Takk Jesus. Salva vi kommande. Fyrtje vi kommande, om han er han som er lagt for kjærst. Du varst hvor det er Jesus. Rom 8 sier og ombøden ta arvingar. Arvingar så gode. Og samarvingar vi Kristi. Om så være at vi loja vi honom. At vi med være øysene dørmetter saman. Om så at du lojer vi honom, så det tekjen om til at du skal være dørmetter. Lojer du for hans navns skuld, og tek da, ikke flutjar, men gonger, og fylgjer lampen, og han sa kvært, så først du løn for det, og det større dørt. Lykka som han måtte gjøre sønne lojing, Arna fikk sånne dørt, og alle apostlene, og det sånne kristne i Kina, og i Ghana, og Kenya og Erastane, Sur-Amerika og Erastane. De loja for Jesu navns skuld, og de skulle arva dård, og de får lønn for det. Halleluja. Halleluja. Sødna Timotheus. Sødna Timotheus. Troi 12. Nei, Sødna Timotheus 2:12. 11. Til en troförste framsøgn, tog at om vi være deier vi honom, skulle vi dørsne liva vi honom.
vi loja, skulle vi òsne råa vi honom. Vi evnokta han, vil han òsne evnokta okkon. Hatta kunde baptistar gnuppen i egna utekon. Hatta vilja det bort forklara. Det betyr ikke det som det vi første egna kast djever i skien, det betyr egentlig hatta, og så dreier det du, så betyr det også helt annet. Nei, evnoktar til Jesus, så vil han også evnokta til. Jeg har der sige, så vil han nokta det retten til å råa den ene der, men du kommer til himmels. Lät onkan si at du på nekra måte kan mista frelsene. Om du så evnokta Jesus, om du så dreper onkran, sier du. Om vi tryggver ikke, han tar verande tryggver. Han kan ikke evnokta seg sjálvan. Falsk lærer til baptismen, ja. Her falsk lærer til baptismen, her falsk lærer til pinsumen, her falsk lærer til heimamisjonen, og her flyter iver falsk lærer i kyrkjene. Tog jeg vil stående av den føreska King James husmånjød, FKJ huskyrkjene. Tog jeg vil stående henne. Vi kommer ikke å blastempla sodomi. Eller si at menn som skjer rundt oss her og halder seg være kvinner er det. Og vi er ikke at lykke. Vi er ikke at som vi har tungan krossa bæra. Og så løsner få det sodom andan om man gjør alt kyrkjelige, alla møgnjøtene. Og så smulas det bare. Det er ivesvåmen av til Anton. Nebo av toftum kan vänta om. Du vet det kan. Fyrra Timotheus 3:12. Ja, og atler som vilja liva godelia og i Kristi Jesus skulle loja ætsøkn. Amen.